første finalist, som er Jevre, Odde og Vårdal. De skal spille fire slotter. Første inn er Blåtimen, en reinlender som Inge Jevre. Og så kommer en vals, Fjellvandring, vals av Sigurd Biløygar. Og så har jeg fått opplæring på herregarderoben her, hvordan jeg skal uttale denne her, og det er helt upåle. Masurka av Mats Odde og Inge Jevre. Og til slutt er storskorsken hos Else Lars, lært av Knut Kjøk. De skal en liten lydprøve først, hver gang vi satt i gang.
Ja, då är vi igång. Nästa finalist som ska på scenen det är Nilsen Westling. Så ta gott emot dig. Det är då alltså Thomas Nilsen och Marius Westling. Och de ska starta med en regnländer, jubelregnländer av Oluf Melvold. Deretter vals etter Gudbrand Bredesen. Og så kommer Stalljenta, en masurka av Ole Rønning. Og deretter Kvikken, en polka av Ole Rønning. Og så skal de ha en kort lydprøve før vi setter i gang. Lukka til! Thank you.
to-takt som består av Marie Skanes fra Vestnes og Øyvind Selnes fra Meråker. Og de skal spille to slotter fra Trøndelag og to fra Romsdalen. Først så kommer Kopper og Reinlender av Håkon Kylli fra Meråker. Så kommer de Pols etter Andreas Nerbøstrand fra Kossen. En polka etter Magne Fagervik, som morfar til Marie fra Tresfjorden. Og til slutt Laube var gylt vals av Edgar Heringstad fra Meråker. Lykke til! Thank you.
Ja, da har vi kommet til siste finalist i Samspill senior. Og det er da Silja, Runa og Trude. Da vil... På min venstre da så har vi Silja Lids Røsse. Og så har vi Runa Van Hannevold i midten. Og så Trude Sortvedt Lien. Og de skal spille først en vals, Lifjell-treffen av Rune Hannevold. Deretter en polka etter Jakob Svensen. Så kommer de masurka etter F-kampen av Paul Brattås. Og sist en regnlender etter Ole K. Bergen. Da ønsker jeg dere lykke til. Og de skal ha en kort lydprøve der før starten.